Hei, og velkommen til OSTEPERLER. I dag skal vi snakke med norsk ost fra Hallingdal, fra Rueslåtten, fra Rakel og Jarle. Og den heter Store Velten. Og Store Velten vel et fjell oppi traktene der. Men det jo typisk at det en stor ost, og det kan du jo se på dette stykket her da. Hvis du tenker deg at det går rundt sand, vel rundt 20 kilo, tenker jeg. Et helt hjul med vaska skorpe, det kjenner du, det litt sånn fuktig, klissete. Men ingenting nærmer disse her ordentlige røykittostene da, så, men den typisk vaska. Store Velten jo en ost jeg har vært med og ysta oppe hos Jarle. Vi hadde 650-700 liter med melk i ystekar, og vi ysta fire oster. Så det viser jo litt hvor mye melk går med for å yste et kilo ost, cirka 10 liter. Og hvor stor osten for å si det sant. Veldig raust av Rakel og Jarle å slippe oss til. Hele familien invaderte de en helg. I utgangspunktet så var det bare meg som skulle dra. Men de hørte at de skulle på setra, og da ville alle bli med. Så Store Velten blir jo modna en god stund. Det kan være at enkelt blir tatt etter 8 måneder, men jeg tror de fleste ligger i hvert fall et års tid å få godgjort seg. Så kumelk, rå kumelk, så litt sånn hardskorpe, den kan skjere bort på denne osten her da. Så jeg litt opptatt av at man skal smake på skorpa, men kanskje ikke akkurat på den skorpa her da. Så, det litt sånn tørrere ut med skorpa naturlig nok. Det sånn det. Ja. Så, jeg smaker litt på den. Mykje fin smak her. Litt preget skorpe akkurat det stykket der. Men jeg kan smake på det. Så du ser, så sitter jeg og trykker litt på den. Det kan du også gjøre når du skal smake på ost. På fast ost i hvert fall. Da den varmen fra fingertuppene får på en måte mobilisert litt fette og dermed smaken i osten. Så da får du ut litt mer smak. Smaker veldig godt. Litt tilløp til krystaller, men ikke så mye. Har litt av disse her fjelltonene. Ikke så søt som mange andre, og litt sånn veldig urtepreget i smaken. Spesiell, men veldig god. Litt ulikt mange andre. Som man skulle tro, så kommer fra litt opp i høgda. Så smaker fantastisk godt. Samme du begynner å få tygge på den, så blir den kremet og fin. Balansert smak. Masse salt, litt sånn umami i den, ingen bitterhet, flott syre, veldig god ost, en trykk kan kjøpe. Kan godt ha på julefrokost den osten her. Store Velten, Rueslåtten, det er norsk, det er Hallingdal.